Ja, dette er jo da test av 4x4rc.no sitt lyskit med flash. Nå har jeg loddet på noen oransje. Jeg skal gjøre det på de øverste, men jeg må ha tak i 5 mm i stedet for 3 som jeg har nede. Nå klarer ikke telefonen min å faktisk få med seg blitzeffekten, men det er i hvert fall vondt, men fem, seks blitz per lys, holdt jeg på å si. I hvert fall i forhold til hva jeg ser med mitt øye, i stedet for det kameraet der. Jeg tror jeg kommer til å gå for den. En annen ting er at det er jo ekstra lysutgang på den. Og da har jeg montert et sidelys der. Og et her. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal sette det igjen da, men ja, vi får se hvordan det utarter seg.